bak oss. Her ser vi nå litt av solcellanlegget til OS Trekultur. Sammen med veggpaneler har vi nå dekt hele taket med solcellepaneler. Vi har nå fått installert anlegg fra Energi Plus på Tynset. Vi startet prosessen på dette i vinter med ideen og beregning til strømkapasiteten vi kan få. Selve monteringsprosessen og gjennomføringen til monteringen til anlegget, det gikk ekstremt kjapt og effektivt. Vi monterte dette anlegget her på 2 måneder ifra vi startet til vi tok det i bruk. Prosessen var helt særdeles enkel. Helt ukomplisert å forholde seg til Energi Plus. Vi fikk det når vi skulle ha det, og levert til riktig tid til en god pris. For OS Trekultur så er dette en spennende investering. Vi ser frem til å få mer sol på anlegget nå fremover. Og gleder oss til å se resultatet av det og hvordan dette fungerer i drift.